toppkvalitet akkurat på dette tidspunktet i forhold til ledende Martina Schild fra Sverige. Toinen väliaika piste, 54 sadasosaa ja menee pahasti pieleen. En ski, så vi får håpe at den klarer å stoppe opp før det blir noe dramatiske fall. Og det var ingen problem med det, for den skia ikke traff noen litt lenger nede der. Jenta som har vant på fly. Hun har jo egentlig kommet seg inn i forsvaret og skulle bli flyver. Det har hun langt på hylla til forhånd for, til fordel for alpinkarrieren. Ausgeschieden Dominik Gysin, schade. Out. Und bereits macht sich bereit oben die 14. Katoste, aber 14, während wir auf der Großbild an dem Ziel noch einmal sehen, was passiert ist. Siinä lähtee vasen suksiin. Sen verran rytkyttää tuo kantaminen, että vasen suksiin katoa ja näinkin säilijä viedään. Ingen on myyliä, että on tuolla suksella aina puhuttu millen konsanaan aina.